Hallo. Jeg litt nervøs. Jeg føler at jeg skal spy. Men det lenge siden jeg har sett folk. Hallo. Ja, nei, men det ble veldig... Det her ble kjempedeilig. Det er rart å se mennesker igjen. Hallo, alle mennesker. Så kjekt at dere er her for denne gode saken. Lille Ole Bull er jo det første stedet jeg opptredde som meg. Der folk kjøpte billett for å se meg. Det er veldig sentimentalt og trist. Nei, fint, mener jeg. Det er veldig sentimentalt og fint. Ja, så det er bra at jeg er her og at dere er her. Jeg hadde noe mer å si. Jeg glemte å øve litt, for jeg har smurt inn beina med krem. De er så tørre. Ikke tenk på de når jeg skal synge nå. Don't forget who you are even though you are hurt. Though you are hurt. Jeg glemte teksten. Altså noe som rimer på hurt. Det kan være tisset litt på meg. Ikke på ekte. Ja, sorry, det gikk ikke så veldig bra. Men den neste sangen kan jeg litt bedre. Den er... Jeg synes mine egne sanger er så vanskelige. Så jeg har valgt å covere Bob Dylan. Fordi han er en av mine yndlingsmenn på denne jord. Ja, så dette er en sang jeg liker veldig godt av han. Og jeg håper dere vil like han også. Han er jo litt trist denne her også, men jeg liker jo og når vi gråter sammen. The storms are raging on the storm. Tusen takk! Ah, dette siste sangen, og så går jeg. Jeg har aldri skrevet en kjærlighetssang før, fordi jeg synes det virker så personlig og skummelt. Men jeg gir ut min første kjærlighetslåt i år. Den heter Exist for Love. Og det er kjekt det. Ja.